Ja, her i landet så har vi våre regler og bestemmelser å følge. Det noe som enhver vet. Om vinteren så har vi noe som heter fjellvettsreglene. Om sommeren så er vi ikke snevere enn at vi har noe som heter sjøvettsreglene. Og de må vi følge, i hvert fall prøver vi å følge dem. Og i den anledningen så har jeg fått hit sjøvettsadjutant Ragnar Dørken som kommer her. God dag, Dørken. God dag, ja. Takk. Rett i Dørken, som man sier. Ja, det morsomt. Ja. Dørken, det faller seg naturlig å spørre, hva egentlig en sjøvettsadjutants oppgave i Sommer-Norge? En sjøvettsadjutants oppgave i Sommer-Norge er å påse at sjøvettsregler blir overholdt til punkt og prikke. Og det gjelder for alle? Det gjelder for alle. Liten og stor, tykk og tynn, barn og voksen. Gammel som ung, sørlending som nordlending. Ja, alle er de like. Ja, men den er utenpå. Ja. Ja. Hør da, Dørken, det kunne vært interessant også å høre hvorfor de er i Risør akkurat nå. Jeg er i Risør nå for at det pågår, som de kanskje har sett, en trebåtfestival. Ja. Vi er blitt pålagt oppgaven å forhindre at det kommer plastbåter inn i indre basseng i Risør. Ja. Apropos trebåter, hva er det som er godtatt og godkjent og populært nå av tre? Godkjent, det er masse tresorter av det vanligste. Norske er jo selvfølgelig gran, furu, bjerk, osp, asp. Vanlige lønnetrærne våre. Ja. Drar vi utenlands, så er det jo teak, palisander, jacaranda, hickory. Ja. Siv. Siv? Ja, men det er jo bevist at siv synker i vann. Ja, siv synker i vann, men det er godkjent tresort. Ja. Det er det viktigste, ja. Det er det viktigste. Ja, men... Om det synker eller ikke, det er jo det godkjent. Ja. Det er våre regler å følge. Hør nå, Dørken, hvis vi går tilbake... Ja, jeg hører så godt jeg kan! Ja. Har jeg antydet at jeg er døvert på noen måte? Nei, jeg har ikke antydet det. Men... Vi kan kanskje bli ferdig med dette båset da. Ja, hvis vi nå går tilbake igjen til det opprinnelige, altså sjøvett, hva er det spesielt dere har hatt problemer med i sommer? Vi har store problemer med danskebåten i år. Danskebåten? Ja. Ja, kan de forklare nærmere hvordan... Det gjelder sjøvettsregel nummer 4, nemlig at... Kun en og en skal reise seg i båten ad gangen. Jo, men Dørken, dette gjelder jo ikke for danskebåten. Det gjelder ikke det. De vet kanskje det bedre enn meg, som er sjøvettsadjutant. Nei, det er... Okay. Skal jeg forklare den? Før så var det jo slik at når båten la fra kai i Oslo da, så skulle alle storme ut på siden, ikke sant, og vinke til dine kjære. På en gang. På en gang! Skal vi ikke ha noe? Nei, så hva har dere gjort for å... Vi har postert 50 mann på hver danskebåt. Som påser at kun en og en får gå ut og vinke om gangen. Ja, og det holder. Det holder? Om det holder, det er jeg ikke interessert i, men vi må påse at sjøvettsreglene blir overholdt. Ja, akkurat. Er det flere problemer ombord? Ja, det er mange store problemer. Det er jo dette med å bære flytevest og gummifotøy ombord. Ja. Regel nummer 3, den må overholdes såvel på danskebåten som på andre. Ja, men de gjør jo ikke det på danskebåten. Gjør ikke det. Det gjør vi jo, det er veldig store problemer om kvelden, særlig når folk skal danse. Ja, det kan jo ikke se pent ut. Det ser jo ikke pent ut, men det er vi heller ikke interessert i om det ser pent ut. Altså, de må altså ha på seg redningsvester hele dagen? Ja, sier jeg jo! Ja. Jeg har jo stått og snakket om dette i et par minutter! Bare for å få dette... Ja, så må man håpe! Det var da forferdelig, da! Ha dette på det rene. Hør det her, altså, de må ha det på hele dagen. De tar det først av seg om kvelden i lugaren, altså. Det da tar man det ikke på seg, det er da det gjelder å ha den på seg! Om natten også? Ja, vi leker jo ikke danske båter. Ja, men hør nå, har de... Det kan ikke bli noe hygge og kos om natten i lugaren, da med... Vi er ikke ute etter hygge og kos! Vi er ute etter trygghet på sjøen! Ja. For mann og kvinne. Ja, akkurat. Men hør nå, hvis vi ser bort fra danske båten... Vi kan jo ikke se bort fra danske båten, da! Nei, men... Tenk, det er mange som er avhengig av den. Bare for et stagget... Det er jo ikke så mange som er glad i å fly. Bare for et stagget sekund å se bort fra danskebåten. Okay. Har de da noen eksempler på dårlig sjøvett som de har vært vitne til? Ja, jeg har en dårlig sjøvettsaffære fra i fjor. Jeg hadde landtjeneste. Jaha. I Hobbel. Jaha. Der sto jeg på land og da siktet, som jeg pleier når jeg sikter fra land. Jaha. Da kom det en mann kavende inn. Han hadde båten, han hadde kantret lenger ute, 200-300 meter. Han kom kavende inn og prøvde å komme seg opp på land. Jeg fikk da sjøvet ham alt jeg kunne utover. Jeg jaget ham tilbake i vann igjen, da. Jeg jaget ham tilbake i vann igjen, ja. Hvorfor i all verden gjorde de det? Det er sjøvettsregel nummer 3. Jaha. Og den sier at hvis båten kantrer, så bli ved båten. Og regel er regel.